Og så opptrådde vi på TV sammen. Og etter det så har det egentlig gått hakk i hakk, holdt jeg på å si. Men den låta, hvis det er noen som fikk med seg det, så er det en klassisk låt. Og vi gikk jo begge på samme skole. Går, gikk. Så jeg vil gjerne ha med meg Alexander inn på scenen her nå, så hvis du kan gi han en veldig, veldig varm applaus. Alexander Ribba. Torna Sørensen.